opp til noe som heter Castro. Ja, nå har jeg tenkt meg helt opp her da. Så vi får bare veien å gå. Her nede er Eristos Beach. Her nede, og jeg holder på å gå opp. Der skal jeg. Og det er ganske mye steiner, men det går bra å gå. Etter en ganske tung klatretur på dårlige, bratte stier, hvor jeg egentlig ikke kunne finne frem annet enn litt på gefilen, så er jeg oppe på Castro. Her. Gresk flagg. Da fikk vel det med. Sånn. Helt nede fra landsbyen her, da. Jeg har vært her. Der er noen geiter som da var glad for at jeg gikk. Og så har jeg tenkt meg videre her, forbi den kanten der, så ned. Og her er en nydelig strand som jeg kan se på. Jeg måtte bare gi opp det prosjektet med å gå videre opp den, til den neste toppen og ned. Det var ikke noen sti der. Jeg aner ikke hvordan de har klart å merke den stien, men det var i hvert fall på vei ned. Funnet en litt bedre sti ned, så da jeg kom opp. Så nå lover det veldig bra. Så det er flott utsikt her altså. Fantastisk. Så nå skal jeg bare ned til landsbyen der nede. Jeg nærmer meg busstopp igjen, men jeg har lyst til å bare gå ned til den nærmeste stranda. Det er ikke så langt, det er bare en kilometer. Jeg har tid til det. Men jeg må droppe den skapet som jeg hadde tenkt. Det går helt greit. Nede på asfalten. Det var faktisk ganske deilig nå etter det forferdelig steinete ura som jeg var oppi. Nå skal jeg prøve å gå. Eller prøve, jeg skal gå ned til den stranden her, bare for å se oss meg tilbake igjen og rekke bussen hjem. Og hei, det har jeg tid til. Sånn, kommet ned til Stefano Beach, og det bakgrunnen langt der ute er naboøya, en vulkanøy som heter Nisyros. Nå skal jeg høre her nede om bussen går tilbake igjen herfra også. Hvis ikke, så går jeg tilbake igjen til Megalorio, som ligger langt oppi der. Så nå får vi se. Sånn, så spurte jeg denne tavernaen om bussen går herfra også. Det gjør den. Da stopper jeg her, og så tar bussen klokka 3. Nydelig strand! Denne er ganske fornøyd.